Vi er stedt i Høyvsiden nå, lykka norran for nødgjort høtlene ved Kjatner. Her er det største økje vi gjørs til og vinnerøkje vi gjørs til vinnerbygningar og største uibørøkje vi gjørs samtidig gjørs. Her som vi standa kommer det bygge en større truskilvolt koblingsstø. Så spyr onker hva er en truskilvolt koblingsstø. En koblingsstø, det som vi kallar det, er en stø her for å få produksjonen inn og transformera den nyer og føre den ut i øk. Det skjer til vinnerbygningene som kommer og til uibørøkjen som kommer rundt om mer. Her etter kommer vi til å forsøyne herfra, sur i Sandøyna, og man i havnene, og inn i Estrøyna. Så spyr onker hver forsøyningen kommer fra til disse koblestøyene. Og den kommer fra Sundsversjen og fra Vindmøllelunden, som standa omanfor okken her av Gjendgakletten. Øysten kommer noe byggasanlegget til Førska av forsøyne inn i øk. Øysten kommer til å forsøyne til noe staslige høtlene vi Kjatner herfra. Så at dette er en uilova og et arbeid som vi gjør, som skal gjerne halda de neste 30 årene, eller langer. Det kunne sagt han spørre hvor til letja kaplar i stedet for å bygge linjer. Til suttja ganske færre og færre linjer rundt om landet, og til en årsøk til det. De som er gammel nok minnast hvordan ståan var ta sørste forsen og første alfemsen. Vi tatt og negg strømslit, og det kom stolt av at vi tatt og nye slit haspensanlegg og laspensanlegg. Og vi så rettelig kjøtt at skulle vi komme på røversen så er vi nødt til at enda nødja og bygge av nødja. Diskusjonen var negg ta om vi skulle fortsette vi har bygget av linje, eller legge alt det gjør. Og jeg halte vi alltid blivit nok så kjøtt samt om at løgene genga var at legge alt det gjør i kapen. Så kan onker spørre hvor gjør det ikke fyrr. Det hever øsne så i Norsøk. Kaplene blir bedre og bedre i årene, og kostnaden av dem er blivet således at man kan kjøpe det. Færre vi første og helt av fjersen og trusjen og kanskje halvt trusjen, så har man øsne kapler. Men det var oljekapler, og det var dyrere å kjøpe, og vanskeligere å reka. Så jeg sier at det var bøyligere å bygge linje, Men det er omvendt i det. I det er det bøyligere å bygge kapel, og kaplene som ikke går, at det har havnet livet på 4-30 år, garanterer fabrikanteren, og helst er det mer enn det. Det er også til at vi legger kapel. For jeg forteller litt om hva tankar og hva atlene vi har vi kapelneten i fargen. Så kan kjøtt si at vi er nødt til og her er vi nødt til at styrst og enda nødja større part av hasmensneten og ødlomspenningsnivå. Til dømes vi er nøyt at styrkja truskilvanneten mellom Sund og Vestmanna, og mellom Vestmanna og Øyesverskje, og mellom Øyesverskje og Skalabotn, og atter mellom Skalabotn og innan Øy, eller Fuglafjæra, og herfra Lyga Norra Strand. Tannparsten er så gjørtur det, men det stekker ikke her. Øystene kommer vi til at styrkja ned inn i Ronavitsjene, mellom Skalabotn og Ronavitsjene. Så er det litt større verskatlene for framman. Hvis alt går vel, og vi får den nøye og midlene arbeider vi, så kommer vi ikke av arbeidsløs til neste nekvaren. Det er så løs at uttømmen atlene som er, og er lagt der for veien, veier vi framløsløynton, og her vet mye etter å være 100% grøn og i 30. Det stiller krøv til nett. Til å si at opphyting skal ivra el, det er elnettet, og framløsløynter skulle vi ha flere av, begge vindorsko og æra framløslahatter. Det gjør til at vi skulle flytta nekmør orsko av kapnetten. Og til gamla truskevallnettet og 2020 ber ikke det. Det ber det i støvun, men ikke alle steder. Det er nøye til å styrke nettet for å
klar dekka den torven som vi vant at kjem. Om man kan vil livra bytja elneten. Jeg vevner ikke. Jeg nesten sier at det er ikke noe om at samfunnet stagnerer, så at jeg vant ikke at vi nekkan det litt. Det som det har skjedd det sørste 2015 årene, det er en ryvande utvikling. Til dømes, bare det sørste 12 årene er sølene av tilva tøymensjåken fordobla. Og vi er bare kommet helt. Vi vant at det vil dobbla opp og ennå for rett. Det kommer å sette større krøl til det.